Så Toft Garabba skyter i mål! I mål! Ja da, Toft skyter i mål! Alt ser ut til å stemme for Elverum nå. Vi skårer mål, Elverum opp i 23-20 ledelse. Spent i 21-25. Haslim rast opp med Hauge på midtbekk. Hauge prøver ut til Gillenbekk, til Are. Og så det Hauge inn til Kristensen. Prøver inn til strek. Og der stolpe! Der stolperot! Elverum har ballen! Inn til strekspiller Hakja, men han får den ikke inn i mål. Eller Hakai får den ikke inn i mål. Det stolperot Elverum opp I angrep. Og hør på stemningen her I terningen! For en herlig kamp Elverum har spilt! Elverum, det ser ut til å bli gull! Jeg kan ikke se det ordet, for da begynner jeg å grine! Martin Gudbrandsgaard kommer opp og klemmer på meg. Jeg griner som en unge på julaften som har ventet på julaften siden han ble født. 67 år som jeg ventet til endelig over, står det over hele reklamebanneret her I terningen. Elverum vinner gull, kommer et innspill, den går I mål ifra Akai. Og den går I mål, og redusering til 22-26 for Haslum. 26 til Elverum, 22 til Haslum. Jeg bare tørker unna noen tårer her, jeg ser snart ikke. Da ble det ikke noe bære. Jeg ble da brillen så ferdig nå da, sånn det. Toff til Steffen, ut til Iso, tilbake igjen til Steffen, jeg bare griner. Og Taigan har tatt frem gullrekvisittene! Taigan har tatt frem gullrekvisittene! Har på seg gullhatter, har på seg gullspilletrøyer, har på seg gulltights, har på seg gullsløyfer. Alt gull borte på Taigan nå! Nå det på tide å komme seg opp og stå! Her kan de ikke sitte lenger! Kommer Limbo seg gjennom? Ja! Ja! Limbo setter den ballen I mål! Elverum har gull! Elverum har gull! Elverum har gull! Det helt klart! For det ingen I hele verden som klarer å score 9 mål! Elverum har gull! Den står 4 minutter og 15 sekunder! Og det skal Haslum må score 4 pluss 6! Det 10 mål! Haslum må score 10 mål! Og det gjør det midtet! Elverum har gull! Åh, det ikke en fære meg! Jeg begynner å grine, vet du. Jeg tar verre enn slutspillgullet. Elverum seriemestre I 2012-2013-sesongen. Åh, herregud, jeg skjelver som trett ikke klarer å ha. Og hele hallen I ekstase! Hele hallen I ekstase! Og det gjenstår fortsatt 4 minutter da, men mye gjort. Redder Morten nå, da spikeren I kista satt. Får vi vel snart en ny timeout, tenker jeg på Christian Berge, for han vil gjerne ha timeout-kortet sitt. Det vel hans tredje. Kommer Toft og skyter I mål! Toft skyter I mål! Elverum leder 26-21, gjenstår 3 minutter. Elverum leder 26-21. Og så det redning av Morten Nergård. Går utover sidelinja, men vi får frikast. Martin Gudbrandsgaard kommer opp og klemmer på meg. Jeg griner som en unge på julaften som har ventet på julaften siden han ble født. 67 år som jeg ventet til endelig over, står det over hele reklamebanneret her I terningen. Elverum vinner gull, kommer det et innspill, den går I mål ifra Akai.